fortelling som har blitt en av mine favorittfortellinger. Det skjedde i Syden et sted. Det var en eldre mann som gikk langs stranden tidlig en morgen før solen hadde stått opp. Og så ser han en ung mann et stykke foran seg. Og denne unge han driver og plukker opp sjøstjerner. Kaster det ut i havet. Plukker opp sjøstjerner. Kaster det ut i havet. Og så blir den eldre mannen litt sånn nysgjerrig og går bort til denne unge og spør hva er det du holder på med? Og da sier den unge, jo, du skjønner det at hvis disse sjøstjerner blir liggende her på stranden når solen står opp, så kommer de til å dø. Og da sier den eldre, nei, se noe stranden her. Den er jo mil på mil lang. Og det er jo titusenvis, om ikke millioner av sjøstjerner her. Hvordan kan du gjøre noen som helst forskjell? Og da bøyer denne ungen sin ned. Tar en sjøstjerne i hånden. Ser på den. Kaster den ut i havet. Og så sier han til den eldre, det gjør en forskjell for den. Det gjør en forskjell for den. Og moralen er at vi kan ikke bety noe stort for all verden. Men vi kan virkelig bety noe stort for noen. Vi er alle et eller annet sted plassert på den stranden. I denne verden. Der vi kan gjøre en forskjell. Der vi med gitte evner rundt spesifikke personer virkelig kan sette spor etter oss. Being is suffering. Tainted by malevolence. And so what's the meaning? There's pain to alleviate. There's chaos to confront. There's order to establish and revivify. And there is evil to constrain, not least in our own hearts. And that's meaning enough for everyone. Thank you. I wish the ring had never come to me. I wish none of this had happened. So do all who live to see such times, but that is not for them to decide. All we have to decide is what to do with the time that is given to us. There are other forces at work in this world. Og jeg har tenkt at, tenk hvis jeg en dag dør, og det håper jeg virkelig ikke, at jeg i himmelen møter en tidligere konfirmant, som når han eller hun ser tilbake på livet sitt, kan si, Thor, vet du hva? Hvis ikke det hadde vært for deg, eller hvis ikke det hadde vært for måten Jesus brukte deg, så hadde jeg valgt Gud bort, og ikke vært her i dag. Tenk hvis jeg med mitt liv kan få lov til å sette evigvarende spor. Tenk hvis jeg med mitt liv kan få lov til å være med og bringe et menneske fram for Gud. At et menneske får lov til å oppleve og se rikdommen i den kristne troen. Ja, hvis jeg har fått lov til å være med på det, da har jeg virkelig funnet meningen i livet. Og det er det jeg har lyst til å leve for. Og jeg håper at vi som kirke, og som enkeltmennesker kan kjenne og tenke det, at det største i livet, det er å sette gode spor i menneskene rundt oss sitt liv. Ytre spor forsvinner, men indre spor skinner. Ytre spor blir glemt, mens indre spor vedvarer.